Hvad betyder det for dig at skrive? Det betyder jo åpenbart veldig, veldig mye, for jeg får det rett, jeg får det dårlig når jeg ikke skriver. Og jeg tenker vel nå etter hvert at jeg skriver for å bli til, for å bli synlig for meg selv, og jeg skriver for at verden skal bli synlig for meg. Jeg skriver for at, og av og til kan man jo si at jeg skriver for at andre skal bli synlige for meg, og mer og mer tenker jeg at det er en måte jeg kan plassere meg selv sammen med andre på, og bli synlig på en eller annen måte. Sånn at det betyr veldig, veldig mye, og er på en måte min, det er jo det språket jeg har da. Problemet er at det språket har jeg ikke når jeg ikke skriver. Sånn at det språket jeg har, det må jeg slåss for, det må jeg kjempe for hver gang og komme meg inn i. Det er ikke noe jeg kan bestille, at nå setter jeg meg ned og skriver, og dermed så har jeg dette språket. Det er en lang prosess, som jeg ikke helt vet om lykkes eller ikke. Sånn at det er nødvendig for meg å skrive, og det er ikke noe jeg alltid får til å gjøre. Så det blir en slags, et av livets og kunstens mange paradokser, kanskje. Men fruktbart, åpenbart. Fruktbart paradox. Jeg har jo hatt lange perioder hvor jeg har forsøkt å skrive og ikke fått å skrive, og da har jeg sammenlignet det med å bli mobbet på arbeidsplassen, altså at jeg går hver dag på jobben, og der er det noen som mobber meg, og det er meg selv. For jeg sier til meg selv, du er jo en idiot, du får ikke til å skrive, du må bare gå hjem. Så det kan være ganske frustrerende og slitsomt, rett og slett. Man forsøker bare å huske på at det er den eneste måten å komme seg inn i skrivingen på, er å sette seg til å skrive. Da jeg var 14 år, så fikk jeg en antologi med norske moderne poeter av min søster til jul. Og det var vel en slags... Og jeg ble veldig begeistret for to ting. Jeg ble begeistret for hvordan de så ut på fotografiene. Jeg synes de så fantastiske ut. Og så ble jeg begeistret fordi det var så mange setninger jeg ikke forsto. Men som jeg synes var utrolig fantastiske setninger, men jeg forsto dem ikke. Det er blant annet en stor norsk poet som het Georg Johannesen, som jeg husker hadde, og som senere ble betydningsfull for meg. Men altså, jeg husker jo, det sto blant annet, kalenderen er den eneste bok jeg gjerne skulle ha skrevet. Og det synes jeg var så jeg forsto ikke hva det betydde, men jeg synes det var fantastisk. Og på en eller annen måte så dette at jeg ble fanget av noe jeg ikke forsto, det tror jeg var på en måte en slags noe jeg ville gå videre inn i da. Samtidig som jeg jo visste, for jeg hadde vært en leser siden så langt tilbake jeg kan huske, at litteraturen var et sted hvor det var plass til hele meg da. Hvor det er rom for fri bevegelse. Og det var noe jeg behøvde, noe jeg trengte som barn og ungdom, og som voksen selvfølgelig. Så for meg var det som et fristed, men også da etter hvert som en upløyd, altså hvite flekker på kartet som jeg måtte inn og forsøke å oppdage. Så det ble på en måte helt klart fra starten at det jeg forsøkte å gjøre var jo oppdage og se hva som skjulte seg i det eller det. For meg er jo det å skrive, ja, hva er det som inspirerer meg? Hvordan finner jeg liksom inspirasjon? For det første så er jeg usikker på ordet inspirasjon, for det er så lett å gå og vente på inspirasjon. Men sannheten er jo at da skjer det ingenting. Sånn at inspirasjon er vel kanskje noe som genereres av arbeid. Og da er det første svaret blir jo det som inspirerer meg er at jeg faktisk setter meg ned og skriver. Og tenker på meg selv som et skrivende menneske, tenker på meg selv som bærer av erfaringer som skal få en form, bærer av historier. Men så er det jo også sånn at skriving for meg er veldig mye med, har veldig mye med lyd å gjøre, med rytme, med musikk å gjøre, og at jeg forsøker å lytte så godt jeg kan. Og jeg blir veldig opptatt av hvordan folk snakker, for eksempel. Ikke så opptatt av hva de sier, kanskje, men hvordan de snakker. Og i det hele tatt tilstander mer enn innhold.
inspirerer meg. Stemninger, lys, hvordan det faller inn I rommet, forskjellige ting I en sang eller en melodi, som åpner opp et eller annet som, som jeg kan gå inn I. Da. For det jo det det handler om hele tiden for meg, jo å finne veien inn I et inn til et sted hvor det går an, hvor det mulig for meg å skrive. Hvordan føles det å tvinge seg selv til å være I sine egne erfaringer for å skrive om det? Men det har jeg alltid gjort. Det på en måte det det å skrive. Så det, det jo veien inn for meg. Hva dette for meg? Det jo bare slik jeg kan finne et eksplisitt singulært uttrykk som ikke som ikke noe hvem som helst ville skrive. Jeg må jo inn dit og se hva det for meg. Sånn at alt jeg og andre skriver jo selvbiografisk I den forstand at det sett gjennom forfatterens øyne og filtrert gjennom et nett av erfaringer og assosiasjoner. Apropos debatten om det som I Danmark heter autofiksjon og som vi kaller med et veldig misforstått begrep virkelighetslitteratur. Det et begrep som ingen forfatter ville ha funnet på, det det en kritiker som har skapt. Men det nå det vi må leve med, det begrepet. Men at det rent biografiske jo det, det jo det som det minst interessante. Det kjedeligste og det minst interessante, men det et startsted, det et sted man kan gå videre fra og slippe og ja, det finnes en veldig en fantastisk norsk poet som heter Eldrid Lunden som har sagt noe sånt noe som at det personlige, det det forfatteren vet mer om enn leseren vet. Det private det leseren vet mer om enn forfatteren. Sånn at man må hele tiden, man må forsøke å være der hvor man vet selv, altså sitt eget uttrykk. Og da må man inn I sine egne erfaringer. Så det kjennes bare som om, for å svare på, liksom det kjennes bare som at nå kan jeg skrive. Nå jeg I nærheten av å kunne finne en form til dette, som mer eller mindre, men troverdig for meg selv. Da. Om det sant eller ikke, om det har skjedd eller ikke, det må uansett være sant og virkelig for meg som forfatter. For at jeg skal kunne nå frem til det som sant og virkelig for leseren.